Den første baren vi besøkte på årets Ruta de la Tapa, det antikva, det var Easy & Peely. Easy & Peely, de har vunnet Tapas-festivalen to ganger tidligere. Her plaketten fra 2015, og rett over 2016. Så spørs det da om de kan klare å vinne fra tredje gang. Presentasjonen til Easy & Peely fin. Men det kanskje litt mye grønnsaker og litt mye hvitt brød. Kjøttet var alldeles nydelig, og for så vidt denne grønnsaksmiksen også. Vaktlegget er ikke lov å si på, men jeg synes jo ikke at de har klart å komponere en like bra rett som i fjor. Jeg blir litt spent på hva konkurransen Easy & Peely blir. Det vil bli litt avgjørende før vi kan gi karakter, men helt topper han ikke i år. Rett i nærheten av Easy & Peely ligger Las Tacitas. Vi hadde tenkt at det skulle være den andre tapasen vi smakte, men de følger ikke ruteplanen, holdt de på seg. I følge programmet så skal det være åpent nå, men det var stengt. Så vi gikk til La Encina, som jo heller ikke ligger så veldig langt vekk. Et koselig lokale som har virkelig oppgradert uteserveringen sin i det aller siste. De har jo alltid lagt veldig god mat på La Encina. Og i år så vil jeg nesten si at det smakte bedre her enn hos Easy & Peely. Men presentasjonen var ikke noe særlig. Det er tre stykker med kjøtt, vi spruter på litt ketchup, eller vel egentlig ikke da. Altså på et brødstykke, men det er ikke ketchup, jeg vet ikke helt hva det er faktisk. Det smakte i hvert fall nydelig, men presentasjonen den var ikke så fantastisk at det gjorde noe. Men dette en farlig komponent til å vinne, altså. Det må jeg bare si. Det smakte helt utrolig godt at jeg hadde kjøpt en is. Det er 7 parer som deltar i Ruta de la Tapa La Antigua 2017. Og en av de er bare Vicente, som vi hadde store problemer med i fjor. De fulgte ikke åpningstidene, det var stengt på kjøkken, og det står i ruteplanen at det skal være åpent. Så vi fikk ikke smakt denne tapaen. Og plutselig så var hele åpningstiden til kjøkkenet rundt omkring forbi, så det ble bare at vi fikk smake kun 2 tapaer i løpet av hele dagen. Og det synes vi ikke akkurat er så veldig tilfredsstillende da. Jeg hadde i hvert fall håpet å klare minst halvparten. Men får gå tilbake på lørdag til bare vi sendte og se hva de kan servere oss da. Dette er kulturscenen som brukes under hele kulturfestivalen i bydelen. Og den ligger da som nærmeste nabo til vår stambar, Bar Balthazar. Santi, barverteren, han er veldig flink med mat. Men egentlig ikke går med mat, han er veldig, veldig flink til sånn god hverdagstaper og sånt. I år så er det denne sammensatte retten, grønnsaker med chorizo-pølse og egg. En alldeles utmerket smak, men dessverre så kan jeg ikke gi en 10 poeng. I fjor så spiste jeg den tapaen til Santi, altså bare Balthazar, sikkert 6-7 ganger, han var bare så nydelig. Det kommer jeg ikke til å gjøre i år. Nei, så langt så er nok bare Encina min favoritt til å vinne. Men Bar Balthazar er en av mine desidert favorittbarer, ingen bedre. Siden Las Tacitas var stengt, så gikk vi i stedet for bort til
Brothers, eller hvordan i all verden det skal uttales da. Det ser jo ut som det står Brothers i de gamle lokalene det var Aurelio. Disse tarpa var veldig velsmakende sak. Nydelig. Ja, det jo ost som dere ser. Og en seng av ja, tomat i alle fall. Det var rett og slett en veldig smak, veldig smakende tapa.
har parreservert gode tapere tidligere. Så det blir spennende å se hva de finner på I år. En spesiell versjon av carne con tomate, altså kjøtt I tomatsaus. Denne sausen var helt spesiell. Den var god. Veldig pikant og god. Kanskje litt enkel løsning. Men jeg må jo si at jeg likte den bedre enn Baltasars enn uansett. Altså. Så det blir ikke bronkarakter på dette, nei. Det var riktig velsmakende. Og så var det såpass mye mat at det ble ganske mett av det. Og det synes jeg også skal gi et plusspoeng. Pluss at toalettene de var I alldeles nydelig forfatning. Med alt det du trenger, papir og såp og sånt. Så pluss til stedet for veldig bra standard på toalett. Det fjerde gangen vi prøver å besøke Las Tacitas. De har jo vært stengt både fredag, lørdag og søndag. Det det stedet dere gjerne husker fra I fjor med at koppene på veggen. I fjor serverte de en relativt enkel tapa. Et stykke brød med en veldig god kardost på. Og det gjorde de I år også. Mer brød og mer ost. Men selv om det veldig bra kvalitet på dette, og smaken alldeles utmerket, så går det ikke an å gi det karakter over, ja, jeg vet ikke helt, 6 kanskje. Veldig god smak, men litt for lite arbeid nedlagt I tapen. Men det skulle ikke forundre meg om jeg går og spiser den en gang til, for det smakte jo helt nydelig. Den som venter på noe godt, venter ofte helt forgjeves. Men på femte forsøket så fikk vi nå omsider smakt taperen til Vicente, bare Vicente. I fjor så serverte de en nydelig bacalao. Og det gjør de I år også, bare enda bedre enn I fjor. Jeg lurer på om denne her favoritt. Den jo annerledes enn den til Sina. Den var jo kjøtt, dette fisk. Ja, det lite grann kjøtt også der faktisk da. Men mest fisk, mest bacalao. Jeg synes han var alldeles nydelig. Jeg lurer om dette min nye favoritt. Så han var vel verdt å stresse så mye med for å få smakt. For det jo faktisk femte dagen på rad vi prøvde. Og I dag fikk vi altså smakt han. Nydelig var han.